oss den fra Jonsgaard. Og det er godt slått også! Og så sitter det for hjemmelaget! Han har vært høyt og lavt i hele kampen, Nikolai Fremstad. Og så stiger han frem på 8-9 meter. Innlegget fra Jonsgaard er så perfekt. Så setter han sine lange, lange lyse lokker på kula. Og Magnus Lenes, han må inn i eget nett og hente ut ballen. Glitrende satt av Nikolai Fremstad. Og skuddet. Oi, det går i mål! Har du sett? Har du sett for en start på dette oppgjøret da? Etter minuttet spilt så er det Raufoss som går opp i ledelsen. Jonsgaard som glitrende tar ned ballen og feier til med venstre slegga. Vestelund kan skyte, gjør også det. Og den sitter i mål den fra venstre bekk, Sivert. Vestelund 1-0 til Raufoss. Klasseskåring av hjemmelaget. Ja, det var rart å se at den går inn. Se på Lillevik i buret her. Se her, Vestelund tar med seg ballen inn, og så skyter han. Og så ser det ikke ut som om Lillevik er noe særlig orientert, for han virker nesten å la den ballen gå ut. Corner på første stolpe. Og blir aldri noe avslutning. Denne kommer til slutt, og den kommer godt. Sender Raufoss i ledelsen. Svagt forsvarsspill av Bryne som ikke får klarert den. Da er det Bekken som får rettvendt seg og hamra den inn i mål. Den første stopper enda en gang. Og litt klapp og bak! Og der sitter den for Raufoss! Ser ut til at det går greit. Da tar vi med oss reprisen. Ja, fin passning til Karlsbakk, som får lagt inn. Og så skal det være reduseringen. Den kommer! Vegard Simenstad. Her greide ikke Kongsvinger å holde unna. Og den viktige reduseringen, den kommer. Det er en god jobb her av Karlsbakk, og så er det et langt bein fra Gard Simenstad. Det står tre Kongsvinger-spillere omtrent på streken der. Det er ikke langt unna det. Er det Brattbakk som får en innleggsmulighet, og så kan Raufoss komme, og så skyter Raufoss i mål! I det der 4 minutter og 20 sekunder på overtid, og det er vel Even Bydal som gjør det. Orkvitte Martin Pettersson Heiberg ut på siden, så kommer Bydal og smeller den i nettet. Sikker som banken Tobias Sagsund Andersen. Kombinerer fint med Werni. Og driller rundt, og så er det en stor sjanse! Og så sjokk opp til Raufoss! Første skuddet på mål! Ser det en gang til. Fint kombinasjonsspill i første omgang. Innlegget fra Karlsbakk til Simenstad. Som straffer start. Knallhardt. På nærmeste. Det er en klasseskåring. Ja, det er en skikkelig godt styrt heading som sender Raufoss på nivå med start. Ja, det er et vakkert hodestøt fra Herman Haugen.
nytt skål. For en skåring! Har du sett for en skåring? Og det måtte jo bare bli denne mannen. Han har skutt, og han har skutt, og han har skutt, og han har skutt. Og der, der satt den for Øvås. Og der satt den for Herman Haugen. Ja, dette er vakkert. Dette er kunst. Og det er jo så umåtelig fortjent. Har dere sett på maten? Det er bare å nyte. Der får den ballen, og så med yttersiden så skrur den i lengste. Mye på ball. Kommer skuddet, og det går i mål. Setter den i mål, Karlsbakk. En flott, flott avslutning. Karlsbakk på forsøk nummer to, returen i mål. Der sitter han for Raufoss. Og det er på ingen måte ufortjent. Fra bortelaget ender til slutt i scoring. Her får vi det på ny. Verni legger den fint tilbake inn til Karlsbakk. Så er det oppoffrende forsvarsspill to ganger fra Pålerud. Men den andre gangen så får han ikke ballen skikkelig unna. Simonstad. Ut innlegg, og så legges den tilbake inn til Karlsbakk og skår skuddet! Der sitter 2-0. Og det er Philip Brattbakk denne gangen. Ja, de har dominert etter de tok ledelsen Raufoss, og her blir de belønnet med nok en scoring. Her får vi den på ny. Ballen den triller gjennom hele feltet. Det er vel Brattbakk som flikker den til Karlsbakk først der. Og så er han der og setter inn målet selv til slutt. Som virkelig har gjort livet surt for Sandnes selv, for der blir det 3-0. Markus Karlsbakk med en susa fra distanse. Nå smeller han den ned i hjørnet på egen hånd. En herlig avslutning av Markus Karlsbakk. Raufoss har allerede skaffet seg en god luke ned til Scheid med 10 poeng. Her kommer de på ny, og der er vel spikeren i kista fra Raufoss. Man kommer headinga, og her kommer målet også! Det står 1-1, det er på dødball! Det skal skje i dag! 1-1. Så er det Rånnesland igjen da. Den ballen er fri, her kan det skje veldig mye. Det skjer akkurat det! Det betyr at det er mål nummer to for Gjevelaget. 2-1 i det 77. minutt. Det tok altså 6 minutt for Solheim og Brattbakk. Det er en kjempeinteressant duell. Philip Brattbakk da. Vakkert! Det er kjempevakkert av Raufoss når Philip Brattbakk slår den inn. Så kommer Markus Sonnesland inn fra motsatt kant rett foran. Og stusser den videre i gollen. Hvis han i hele tatt er borte inn. Det starter med en 1-mot-1 situasjon, og Philip Brattbakk pisker det innlegget via et blinkbein, som til slutt lander på hodet til Markus Sonnesland. Jonsgaard setter den i goal forbi David Palme. Og da dobler Raufoss ledelsen sin når Markus Jonsgaard skårer i sin andre kamp på rad. Og sitt tredje for sesongen. Skjer på Palme hele veien. Sender Palme til høyre. Ball til venstre. Kommer Philip Brattbakk. Dajou typer inn. Det må være hens. Nei, sier dommer. Og så på under boksen. Der sitter han for Raufoss. 1-2.
reduserer Raufoss. Og da det fullstendig fyr I teltet igjen her på Nordre Åsen. Ja, se her vil jeg nesten tro at dommeren hadde blåst frispark til Bergli. Der blir jo meid ned Fredrik Tobias Bergli. Ingenting, sier Dajo. Ikke I offside. Tidlig innlegg. Der ligger Jonsgaard på bakre og lurer. Hva med her da I returrom? Skuddet! 2-2! Raufoss de utligner 4 minutter på overtid, og selvfølgelig måtte det skje! Det mulig å ikke klare å holde på en ledelse, Scheid? Se her, det et enormt Raufoss-press, og så får Markus Karlsbakk stå stille og skyte fra 17-18 meter, og da står det 2-2! Raufoss-trøya. En viktig brikke, og her setter Daniel Nikolai Fremstad inn 1-0 til bortelaget. Og da ble det plutselig knust stille på Fredrikstad stadion. Og Fredrikstad som skårte 2 mål på corner sist, de slipper inn på corner her. Godt slått corner som ender hos Fremstad som står veldig alene inn I boksen. Og det svakt av Betten Hansen, gir den rett I beina til Ånesland. Her kan det skje noe. Ånesland skyter! Og vipps så står det 2-0 til Raufoss! Herlig gjort av Markus Ånesland. Fantastisk avslutning. I lengste uttakbart for Håvard Jensen. Den duellen vinner Nilsen. Magnus Fagernes, herlig gjort fra Magnus Fagernes! Og så sitter det! 3-0 til Raufoss! Har du sett på maken? Det rakner I Fredrikstad-forsvaret. Herlig gjort av Magnus Fagernes først, og så tupper han I retning mål. Og så det vel Theodor Haltvik som får pirket den over streken. Fredrikstad skal til Sørlandet og spille mot start søndag klokken 3:30. Og se her da, Markus Jonsgaard, han ikke offside! Og det står 4-0 til Raufoss ut av ingen verdens ting! Så står det plutselig 4. Oi, jaggu, gjør han ikke I år igjen. Se på det nedtaket da! Men hvor Fredrikstad-forsvaret? Legger den til rette. Frøysa hardt inn. Og så sitter den I mål! Det 1-1 mellom Raufoss og Sandnes Ulf. Så utgangspunktet det samme. Se, Brattbakk legger den til rette. Frøysa. Og så går vel den, går den via Tadese, tro? Eller går den rett inn? Raufoss først. Haltvik finstikker, og så kommer avslutningen, og der kommer også målet! Og det 1-0 til gjestene fra Raufoss! Bra trykk I det angrepet! Fint angrep på høyrekanten her med Theodor Haltvik, så en avslutning fra Karlsbakk, og til slutt så altså kommer altså Simenstad og setter en I mål, og dermed 0-1 I det 47. minutt. Etten byser da I andre enden av banen også. På skuddhold, Sørensen! Og Sørensen får en fantastisk debut da for Raufoss! Kristoffer Sørensen kommer inn, sørger for enn akkurat dette her. Vi sa jo at det var en strålende debut for Reutersverd og kompani på Brattvoll, som høyst sannsynlig blir matchvinner I sin aller første kamp for Raufoss. Et strålende godt skudd fra Kristoffer Sørensen. Det den spilleren de har forsterket med foreløpig. Godt slått innlegg, og plutselig så sitter den.
Den så jo helt ufarlig ut, men plutselig så sitter ballen I dette. At det hjemmelaget som går opp til 1-0. Markus Jonsgaard slår inn, og det Gud Jonsson som dukker opp. Jonsgaard trer inn nå med Fagernes, det fantastisk gjort. Fagernes skyter! Og innbytteren, han gjør det! Hans første mål I Obos-ligaen for Raufoss. Og for en assist da. Den stikker der, den ordentlig fløte. Og godt gjort av Karlsbakk som kommer seg fri. Får lagt inn også til Endoye som tetter den! Mamemor Endoye har vært på banen I 75 sekunder! Og så sklivtakler han inn den. Et innlegg fra Karlsbakk! Vi ser der, Karlsbakk åpner opp. Så det innlegget så hardt, så han trenger bare å sette en lang tå på den. Nå ser bakrom. Og så går den hele veien. 3 mot 2 nå, hva gjør du her? Dere ser inn I banen, skuddet, og det en glimrende scoring fra Markus Jonsgaard. For et trøkk han har I venstre slegga si, Markus Jonsgaard. Nydelig passning av Frøysa I utgangspunktet. Ser det litt ut som han går seg fast. Men den trøkken der en missilverdig. Sitt I feltet, og så går den gjennom alt og alle, og så går den I kassa! Akkurat det de trengte! Var det Tobias Flenn som var siste mann på ballen? Og da ble det faktisk scoring på muligheten. Første stolpe. Og så går den hele veien, og den går I buret! Den går hele veien og inn I mål! Det rett og slett Gard Simonstad som skrur det hjørnesparket? Den situasjonen skal vi se på igjen. Den går mellom beina til Lillevik, rett og slett. Grorud skjønner ikke hva som skjer. De tidligere forsøkene. Kommer det noe nå? Det gjør det! Ja, den dagen det som skårer sitt andre for sesongen. Det et øyeblikks uoppmerksomhet? Det alt det som ikke plukker ut Endoye der? Oi, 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 oi! Har du sett på maken? Står det 2-2 I Ranningsfjæra! Og så det mann som nesten ikke har skåret før I år. Ja, nå løsner det for Endoye. Sitt andre for dagen. Brattbakk som servitør. Kontant I vinkel for en herlig avslutning.